Hallo, hva heter du? Hei. Jeg John. Og du? Mitt navn Anna. Det en glede å møte deg, John. Gleden helt og holdent min, Anna. For en herlig dag det Ja, virkelig. Solen skinner, og parken irer av energi. Det det absolutt. Kommer du ofte hit? Ja, det gjør jeg. Jeg liker den friske luften og lyden av latter. Hva med deg? Dette mitt første besøk. Jeg må si at jeg imponert. Det jeg glad for å høre. Hva brakte deg hit i dag? Jeg lette etter et fredelig sted å lese. Valgte jeg riktig sted? Absolutt. Du kan til og med finne litt inspirasjon blant trærne. Det høres herlig ut. Liker du å lese også? Det gjør jeg. Jeg elsker fiksjon. Den lar meg unnslippe virkeligheten. Hva med deg? Jeg foretrekker sakprosa. Jeg liker å lære nye ting. Det interessant. Hvilken bok leste du sist? Jeg har nettopp fullført en bok om oppfinnelsenes historie. Den var fascinerende. Det høres spennende ut. Jeg elsker hvordan oppfinnelser former livene våre. Ja. Det utrolig hvordan kreativitet driver fremgang. Hva synes du fascinerende? Jeg fascinert av forskjellige kulturer og deres tradisjoner. Det en fantastisk interesse. Har du reist mye? Jeg har reist til noen land. Hvert land har sin egen unike sjarm. Jeg vil gjerne høre om reisene dine en gang. Jeg deler gjerne. Kanskje over en kaffe? Det høres ut som en perfekt plan. John, hva betyr navnet ditt? Navnet mitt betyr Gud nådig. Det klinger fint, ikke sant? Det gjør det. Mitt navn, Anna, betyr nåde. Vi deler et tema. Så interessant. Valgte foreldrene dine navnet ditt av en spesiell grunn? Ja, de ville ha et navn som symboliserer vennlighet. Hva med foreldrene dine? De likte hvordan det hørtes ut og hva det mente. Jeg synes de gjorde et godt valg. Jeg enig. Navn har ofte mye betydning. Liker du navnet ditt? Det gjør jeg. Selv om jeg noen ganger skulle ønske det var litt mer unikt. Unike navn har sin sjarm. Navnet mitt ganske populært, derimot. Sant nok. Det et klassisk navn. Har du noen gang vurdert å endre det? Ikke egentlig. Jeg føler en tilknytning til det. Har du noen gang ønsket å forandre din? Jeg har vurdert det. Kanskje noe mer eventyrlystent, som Phoenix. Phoenix et spennende valg. Det symboliserer gjenfødelse og styrke. Nettopp. Det hadde vært gøy med et navn som vekker nysgjerrighet. Det ville det absolutt. Hva ville du gjort hvis du hadde et unikt navn?
Jeg tror jeg ville begynt å presentere meg selv med en floskel. Det høres underholdende ut. Kanskje du til og med kunne lage en bakgrunnshistorie? Ja. Jeg kan si at jeg er en reisende fra et fjernt land. Det hadde vært en skikkelig god samtalestarter. Jeg elsker det. Kanskje vi burde finne på morsomme navn til hverandre. Jeg er nysgjerrig. Hva ville du valgt for meg? Hva med Starling, på grunn av din lyse personlighet? Det liker jeg. Og for deg ville jeg valgt Navigator, på grunn av din eventyrlyst. Navigator klinger fint. Det tar jeg som et kompliment. John, hvor er hjembyen din? Jeg er fra en liten by som heter Maplewood. Den er kjent for lønnesirupen sin. Det høres herlig ut. Jeg er fra en travel by som heter Riverton. Riverton. Jeg kan tenke meg at det er fullt av liv og aktivitet. Det er det. Vi har festivaler, markeder og et levende kunstmiljø. Maplewood er roligere. Vi har en sjarmerende høstfestival hvert år. Høsten høres vakker ut der. Har du noen spesielle tradisjoner? Ja, vi har en lønnesirupsdag, hvor alle samles for å tappe trær. Det høres ut som et morsomt arrangement for lokalsamfunnet. Hva gjør dere der? Vi koker saften og lager fersk sirup. Det er en søt opplevelse. Det skulle jeg gjerne prøvd. Hva er ditt beste minne fra den festivalen? Jeg husker at jeg kappløp med vennene mine om hvem som kunne fylle en bøtte først. Det høres konkurransepreget ut. I Riverton har vi musikkfestival hver sommer. En musikkfestival? Det høres spennende ut. Hva slags musikk har du? Den har lokale band, og det er noe for enhver smak, pop, rock og jazz. Det høres fantastisk ut. Jeg hadde likt å oppdage ny musikk der. Du bør besøke stedet. Hvert år trekker det folk fra hele verden. Jeg skulle gjerne opplevd energien fra en byfestival. Det er et skikkelig skue. Hva liker du best med Maplewood? Jeg nyter freden og det vakre landskapet. Naturen er overalt. Det høres herlig ut. Jeg setter pris på bylivet, men naturen har også sin sjarm. Kanskje vi kunne utveksle erfaringer. Jeg kunne vise deg Maplewood. John, hva er din favorittmat? Jeg må si pizza. Den er allsidig og deilig. Pizza er en klassiker. Har du et favorittfyll? Jeg elsker pepperoni. Det gir den perfekte mengden krydder. Hva med deg? Jeg er glad i sushi. Det er noe spesielt med fersk fisk. Sushi er fascinerende. Jeg har prøvd et par ganger, men har aldri blitt helt begeistret for det. Det kan være en smakssak. Har du prøvd noen uvanlige retter? Jeg spiste en gang stekte sirisser på et marked. De var overraskende sprø.
Stekte sirisser? Det er eventyrlig. Det har jeg ikke prøvd. Hva med deg? Har du smakt noe uvanlig? Jeg prøvde escargot en gang. Den var smøraktig og hvitløksaktig, ganske god. Snegler. Jeg kunne aldri ha forestilt meg at jeg spiste snegler. Det høres verre ut enn det er. Det er smaken som teller. Jeg antar det er sant. Hva er din trøstemat? Mac and cheese. Det minner meg om barndommen og gjør meg alltid glad. Et klassisk valg. Jeg foretrekker en solid bolle med chili for kosens skyld. Chili er perfekt for kalde dager. Lager du det selv? Det gjør jeg. Jeg liker å eksperimentere med krydder. Hva med deg med mac and cheese? Jeg tilsetter forskjellige oster og noen ganger bacon for ekstra smak. Det høres deilig ut. Vi kunne ha en matutfordring en dag. Jeg er klar for det. Vi kan lage hver vår favorittrett. Ja. En smakstest for å se hvilken som er best. John, hva gjør du på fritiden din? Jeg liker å male. Det lar meg uttrykke meg kreativt. Maling høres fantastisk ut. Hva liker du å male? Jeg foretrekker landskap. Naturen inspirerer meg. Hva med deg? Jeg elsker fotografering. Å fange øyeblikk er min lidenskap. Det er imponerende. Har du et favorittmotiv å fotografere? Jeg liker å ta bilder av mennesker i ærlige øyeblikk. Det avslører deres sanne følelser. Det høres fascinerende ut. Jeg må kanskje lære noen fototips fra deg. Jeg deler gjerne. Hva liker du best med å male? Jeg elsker prosessen med å blande farger. Det føles som magi. Det er en vakker måte å beskrive det på. Har du noen gang stilt ut arbeidet ditt? Jeg hadde en liten utstilling i fjor. Den var nervepirrende, men givende. Jeg kan tenke meg det. Det må føles utrolig å dele kunsten sin. Det gjør det virkelig. Viser du frem fotografiene dine noe sted? Jeg har delt noen på nettet, men jeg drømmer om en galleriutstilling en dag. Det hadde vært fantastisk. Jeg synes arbeidet ditt fortjener å bli sett. Takk, John. Jeg setter pris på støtten din. Hva inspirerer maleriene dine? Mest årstidene som skifter. Hver og en har sin egen skjønnhet. Naturen er virkelig inspirerende. Har du malt noen minneverdige verk? Ja, jeg malte en solnedgang over en innsjø. Fargene var fantastiske. Det høres fantastisk ut. Jeg skulle gjerne sett det en dag. Jeg tar det med neste gang vi møtes. Du kan gi meg din ærlige mening. John, liker du å se på film? Det gjør jeg absolutt. Det finnes ikke noe som er som en god film. Hva med deg?
Jeg er en stor fan av filmer. Jeg elsker hvordan de transporterer oss til forskjellige verdener. Nettopp. Hvilken sjanger foretrekker du? Jeg liker komedier. Jeg setter pris på en god latter. Komedier er fantastiske. Jeg heller mer mot thrillere. De holder meg på kanten av setet. Thrillere kan være spennende. Har du en favorittfilm? Jeg ville sagt Inception. Konseptet er helt utrolig. Inception er genial. Jeg elsker hvordan den leker med drømmer og virkelighet. Hva er din favorittkomedie? Jeg elsker The Grand Budapest Hotel. Det er sært og visuelt imponerende. Det er et fantastisk valg. Humoren er så unik. Har du noen gang sett det med venner? Det blir mye latter i fellesskapet. Ja, det gjorde jeg. Vi klarte ikke å slutte å le av det absurde. Gruppekvelder med film er best. Foretrekker du å se film hjemme eller på kino? Jeg liker kinoopplevelsen. Storskjermen er uslåelig. Jeg er enig. Atmosfæren bidrar til spenningen i en film. Pluss at popcorn er et must. Har du en favorittsnack? Jeg elsker nachos. Ostesmaken er uimotståelig. Nachos på kino? Det høres ut som noe overdådig. Det er det. Kanskje vi burde ha en filmkveld med favorittsnacksene våre? Det hadde jeg elsket. Vi kunne valgt en komedie og en thriller for variasjonens skyld. John, liker du å reise? Jeg elsker det. Å utforske nye steder er en av mine lidenskaper. Hva med deg? Jeg er en reiseentusiast. Hver tur bringer nye eventyr. Hva er det mest minneverdige stedet du har besøkt? Jeg ville sagt Japan. Blandingen av tradisjon og modernitet fascinerte meg. Japan høres fantastisk ut. Hva likte du best der? Jeg elsket kirsebærblomstene om våren. De var fantastiske. Det må ha vært et vakkert syn. Det har jeg alltid hatt lyst til å se. Du bør absolutt dra. Hva med ditt favorittreisemål? Jeg likte Italia veldig godt. Historien om maten er enestående. Italia står på listen min. Hvilken by besøkte du? Jeg reiste til Roma. Arkitekturen var ærefryktinngytende. Jeg kan bare tenke meg det. Har du prøvd noen lokale retter? Ja, jeg spiste autentisk pasta og gelato. Det var himmelsk. Gelato i Italia er et must. Hva var din morsomste reiseopplevelse? Jeg gikk meg vill i Venezia. Jeg endte opp på en sjarmerende liten kafé, så det gikk bra. Det høres ut som en heldig tilfeldighet. Jeg gikk glipp av toget en gang og endte opp på lokal festival. For et lykketreff. Festivaler er en flott måte å fordype seg i kulturen på. Det er det virkelig.
Reising lærer oss så mye om verden. Jeg er enig. Hvert eventyr bidrar til historiene våre. Hvor planlegger du å dra neste gang? Jeg vurderer å besøke Hellas. Øyene ser fantastiske ut. Hellas høres perfekt ut. Strendene og ruinene ville vært utrolige å utforske. John, har du noen kjæledyr? Ja, jeg har en hund som heter Max. Han er en golden retriever. Golden retrievere er så vennlige. Hva liker du mest med Max? Hans lekne natur. Han bringer alltid glede til dagen min. Har du noen kjæledyr? Jeg har en katt som heter Whiskas. Hun er en skikkelig karakter. Whiskas er et søtt navn. Hva gjør henne spesiell? Hun har en særegen personlighet. Hun elsker å jage skygger rundt i huset. Det høres underholdende ut. Går hun overens med Max? De har et kjærlighets-hatforhold. Noen ganger leker de, andre ganger konkurrerer de om oppmerksomhet. Klassisk. Max kan også være litt sjalu. Han liker ikke å dele rampelyset. Det er morsomt hvordan kjæledyr har så forskjellige personligheter. Hva er Max? Favorittaktivitet? Han elsker å gå lange turer i parken. Han liker å møte andre hunder. Whiskas foretrekker å slappe av på solrike steder. Hun liker en god lur. Katter har et talent for å finne de perfekte soveplassene. Det gjør de virkelig. Har du noen gang tatt med Max på tur? Ja, jeg tok ham med til stranden en gang. Han hadde sitt livstid. Det må ha vært et morsomt eventyr. Whiskas foretrekker imidlertid å bli hjemme. Katter elsker komfortsonene sine. Har du noen gang vurdert å ta henne med på tur? Jeg tenkte på det, men jeg er redd hun ville bli stresset. Det er forståelig. Noen kjæledyr er mer tilpasningsdyktige enn andre. Nettopp. Kanskje vi kunne planlegge en lekedate med kjæledyr en gang? Det høres ut som en god idé. Max vil gjerne møte Whiskas. John, hva synes du om teknologi? Jeg synes det er både fantastisk og frustrerende. Det forandrer seg så fort. Jeg er enig. Noen ganger føles det overveldende å holde tritt med alt. Nettopp. Når du lærer én ting, kommer det noe nytt frem. Hva er det mest frustrerende teknologiske problemet du har møtt? Jeg slettet en gang et viktig dokument ved et uhell. Jeg var helt knust. Å nei. Det er et mareritt. Jeg har også hatt min andel av tekniske uhell. Hva skjedde med deg? Jeg prøvde å oppdatere telefonen min, og den frøs i timevis. Jeg trodde jeg hadde ødelagt den. Det hørtes stressende ut. Klarte du å fikse det? Ja, til slutt. Jeg måtte starte den på nytt. Det var en lettelse da den virket igjen. Teknologi kan være uforutsigbar. Har du en favorittings?
Jeg elsker kameraet mitt. Det hjelper meg å fange vakre øyeblikk. Det er et godt valg. Jeg liker nettbrettet mitt veldig godt. Det er perfekt for lesing og tegning. Nettbrett er så allsidige. Bruker du ditt til noe annet? Jeg ser noen ganger filmer på den. Det er praktisk på reiser. Det høres nyttig ut. Jeg foretrekker å se på en større skjerm. Jeg forstår. Kinoopplevelsen er vanskelig å slå. Definitivt. Har du noen gang hatt en teknisk feil under en presentasjon? Ja. Laptopen min krasjet rett før jeg skulle holde presentasjon. Det var pinlig. Det er et mareritt. Jeg opplevde en videofeil i en time en gang. Teknologi kan være uforutsigbar, men den gjør livet interessant. John, liker du mote? Det gjør jeg. Jeg synes det er en morsom måte å uttrykke seg på. Følger du trender? Jeg prøver, men jeg befinner meg ofte i komfortsonen min. Hva med deg? Jeg liker å eksperimentere med forskjellige stiler. Noen ganger blir det bra, noen ganger ikke. Det høres eventyrlig ut. Har du noen gang hatt et moteuhell? Å, definitivt. Jeg hadde på meg en gang sko som ikke passet sammen på et viktig møte. Feilmatchede sko? Det er litt av en påstand. Hvordan gikk det? Det var pinlig. Folk la merke til det, og jeg klarte ikke å slutte å tenke på det. Jeg kan tenke meg det. Jeg hadde på meg en gang en kjole som var alt for stor for meg. Jeg følte at jeg svømte i den. Det må ha vært ubehagelig. Klarte du å få det til? Jeg prøvde. Jeg la til et belte for å få det til å se bedre ut, men jeg følte meg fortsatt litt usikker. Mote kan være vanskelig. Hva er ditt favorittantrekk for komfort? Jeg elsker en koselig genser og jeans. Det er stilig, men likevel komfortabelt. Et klassisk valg. Jeg foretrekker en velsittende skjorte og chinos. Det gir en fin balanse. Det høres bra ut. Liker du å shoppe klær? Det gjør jeg, men jeg synes ofte det er overveldende å handle. Det finnes så mange alternativer. Jeg er enig. Noen ganger surfer jeg bare uten å kjøpe noe. Nettopp. Det kan være gøy å vindusshoppe, da. Det er det. Kanskje vi burde dra på shopping sammen en gang? Det hadde jeg elsket. Vi kan hjelpe hverandre med å finne de perfekte antrekkene. John, er du en sportsfan? Det er jeg. Jeg liker å se på fotball og basketball. Hva med deg? Jeg elsker å se på tennis. Kampene kan være så spennende. Tennis er spennende. Har du en favorittspiller? Ja, jeg beundrer Serena Williams. Hennes besluttsomhet er inspirerende. Hun er utrolig. Jeg er en fan av LeBron James i basketball. Ferdighetene hans er uovertrufne.
Han er en legende. Driver du med noen sporter selv? Jeg spilte basketball på videregående. Jeg var ikke så verst. Det er imponerende. Jeg spilte tennis i noen år. Det var god trening. Tennis krever mye utholdenhet. Spiller du fortsatt? Jeg prøver å spille av og til, men jeg er ikke så jevn som jeg pleide å være. Livet kan bli travelt. Hva er ditt beste sportsminne? Jeg var en gang på en stor tennisturnering. Atmosfæren var elektrisk. Det høres fantastisk ut. Jeg husker at jeg dro på basketballkamp med venner. Det var kjempegøy. Livekamper har en unik energi. Følger du noen spesifikke lag? Ja, jeg støtter Los Angeles Lakers. Historien deres er imponerende. Et klassisk valg? Jeg pleier å heie på New York Knicks. De har en lojal fanbase. Knicks har en rik historie. Det må være spennende å se kampene deres. Det er det. Vi burde planlegge å se en kamp sammen en gang. Det hadde jeg satt stor pris på. Vi kan kose oss med litt snacks og heie på lagene våre. John, hva slags musikk liker du? Jeg hører på litt av hvert, men jeg elsker rockemusikk aller mest. Hva med deg? Jeg er en stor fan av popmusikk. Det får meg alltid i godt humør. Pop er flott. Har du en favorittartist? Ja, jeg elsker Taylor Swift. Tekstene hennes er så gjenkjennelige. Taylor Swift er talentfull. Jeg foretrekker klassiske rockeband som Queen og The Rolling Stones. De er legender. Hva er din favorittsang av Queen? Bohemian Rhapsody er et mesterverk. Den har så mange lag. Det er et fantastisk valg. Jeg elsker historiefortellingen hennes i Love Story. Love Story er fengende. Har du noen gang vært på konsert? Ja, jeg så en popkonsert i fjor sommer. Energien var elektrisk. Konserter er uforglemmelige opplevelser. Jeg dro på en rockefestival en gang. Det var utrolig. Det hørtes fantastisk ut. Så du noen band du elsket? Ja, jeg så favorittbandet mitt live. Det var en drøm som gikk i oppfyllelse. Jeg kan bare tenke meg det. Jeg håper å se Taylor Swift live en dag. Det ville vært en utrolig opplevelse. Hva ville du gjort hvis du møtte henne? Jeg ville nok vært målløs. Jeg skulle gjerne fortalt henne hvor mye musikken hennes betyr for meg. Det er så søtt. Jeg ville spurt favorittbandet mitt om den kreative prosessen deres. John, hva ville du bli da du var barn? Jeg drømte om å bli astronaut. Ideen om verdensrommet fascinerte meg. Det er en fantastisk drøm. Jeg ville bli veterinær. Jeg elsket dyr. Å hjelpe dyr høres givende ut. Hadde du noen kjæledyr når du vokste opp? Ja,
Jeg hadde en hund som het Buddy. Han var min beste venn. Så søtt. Jeg hadde en skilpadde. Jeg kalte den Speedy, selv om den var treg. Speedy er et morsomt navn på en skilpadde. Likte du å ta vare på ham? Det gjorde jeg. Det var interessant å lære om vanene hans. Hva med deg og Buddy? Jeg tok ham med på turer og lekte apport. Han var alltid full av energi. Hunder gir så mye glede. Endret barndomsdrømmene dine seg etter hvert som du vokste opp? Det gjorde de. Jeg innså i stedet min lidenskap for fotografering. Det er fantastisk. Jeg gikk fra å ville bli astronaut til grafisk designer. Begge veiene er kreative. Drømmer du fortsatt om å utforske verdensrommet? Noen ganger. Jeg synes fortsatt det er fascinerende, selv om jeg ikke er astronaut. Det er aldri for sent å utforske nye drømmer. Hva er din nåværende drøm? Jeg ønsker å reise verden rundt og oppleve forskjellige kulturer. Hva med deg? Jeg drømmer om en vellykket fotokarriere, og fange historie gjennom linsen min. Jeg tror du vil oppnå det. Barndomsdrømmene våre kan forme fremtiden vår. John, snakker du noen andre språk? Jeg snakker litt spansk. Jeg lærte det på skolen. Hva med deg? Jeg kan litt fransk. Jeg synes det er et så vakkert språk. Fransk er nydelig. Kan du si noe på fransk? Sikker? Bonjar, kommentera hva? Det betyr, hei, hvordan har du det? Det høres fint ut. La meg prøve. Hola, ¿cómo estás? Det betyr det samme på spansk. Bra jobbet. Det er gøy å lære forskjellige språk. Det er det. Øver du ofte på fransk? Jeg prøver. Jeg ser franske filmer for å forbedre lytteferdighetene mine. Det er en god idé. Jeg burde se spanske filmer for å forbedre ordforrådet mitt. Absolutt. Det gjør læring morsommere. Har du noen gang reist til et spansktalende land? Ja, jeg besøkte Spania i fjor. Det var en fantastisk opplevelse. Det høres fantastisk ut. Fikk du øvd på spansken din der? Ja, det gjorde jeg. Det var nyttig å kommunisere med lokalbefolkningen. Jeg skulle gjerne besøkt Frankrike og øvd på fransken min. Det burde du. Det hadde vært et fantastisk eventyr. Hva med at vi utfordrer hverandre til å lære et nytt uttrykk hver uke? Jeg elsker den ideen. Det ville holde oss motiverte og forbedre ferdighetene våre. John, hvor ser du deg selv om 10 år? Jeg håper å kunne reise verden rundt og jobbe som grafisk designer. Hva med deg? Jeg ser for meg selv som en suksessfull fotograf, som fanger historier og øyeblikk. Det høres fantastisk ut. Har du et spesifikt drømmereisemål i tankene? Jeg skulle gjerne utforske Island og det fantastiske landskapet der.
Hva med deg? Jeg drømmer om å besøke Japan. Kulturen og naturen fascinerer meg. Begge stedene er utrolige. Jeg kan forestille meg de fantastiske bildene du ville tatt. Og jeg kan se for meg at du fanger den vakre islandske naturen. Hva tror du blir den største endringen de neste 10 årene? Jeg tror teknologien vil fortsette å utvikle seg raskt, og det vil påvirke hvordan vi jobber og kobler oss til. Det er sant. Jeg lurer på hvordan fotografering vil endre seg med ny teknologi. Det blir interessant å se hvordan kunstnere tilpasser stilene og teknikkene sine. Ja. Jeg håper vi kan omfavne disse endringene og holde kreativiteten vår levende. Absolutt. Jeg tror lidenskapen vår vil veilede oss, uansett hvilke endringer som kommer. Sammen kan vi støtte hverandre på reisene våre. Definitivt. Jeg gleder meg til å se hvor drømmene våre tar oss.